Den. Og den. Det er jo ikke fullt for den over når det gjelder mat. Når det gjelder traktorer, så er det jo Beskalari med helt... Man søker da det artig. Den dekkeren er en Massey Ferguson 25. De er produsert i Frankrike. Det ble ikke produsert så alvorlig med antall av de. 4 sylindere, sterk som et, ja, og diesel. Han går, fikk den faktisk til pusk og gå jo litt i sted. Det blir en litt annen video. Inndekkeren derimot, han går. Først kan ta med splitter nye framhjul. Søkke. Det er nystartmotor. Ja, det er jo brukbart. Girstang er litt utradisjonell. Når kona var unge, så var der en Gråtass TE20 på plassen her. Og det har betydd mye for henne når jeg fikk tak på den dekkeren. Så jeg føler meg litt kanskje ikke riktig så lite her etter det går. Hei og hå. Den går i alle fall. Til motsetning til de 2 siste traktorene jeg har holdt på med. Traktor... traktortulling her. Hei hei, det er lørdag og allting, og sola skin. Det er ulite sånn våraktig, og her er den våraktige Gråtass som mangler dette og hint. Altså, når du står her om kvelden i Baskerud bortover, der er det ingenting, og jeg er en smule mørkledd. Så jeg holdt på her å ordne og styre. Nå er det jo en fordeler på det her, men jeg må vise litt. Det her er godeste Grønvoll. Det er lenge siden jeg har skrudd på bensinmotor. Så han glemte jo at den rotoren her, så den knakk jo, men den har jeg reparert i henhold til specs. Det står sånn. Men det artigste av alt, det fungerer. Nå er det bestilt en ny fordelerrotor hos Økonomideler. Økonomi, det er i hvert fall bra for deres økonomi. For min økonomi så er det her rent og skjært tap. Man legger igjen en del kronasjer i det her. Det gjør alle sammen skrutraktorer og sånn. Men i alle fall, jeg fikk en til å gå i sted. Det filmer jo selvsagt ikke alle sånn som første ting. Det filmer jeg jo ikke, i hvert fall. Så jeg fikk en til å gå. Start-stopp. Den går da til den ledningen her på coilen, som igjen går til kondensator, som igjen gir gnist. Dette er skikkelig heimesnekkere ledningsopplegg med pluss og plussko, så liksom, ja. Skal vi prøve å starte? Litt sjåk, det kommer.
Det var i hvert fall noe trivelig på en dag når jeg sitter inne og drikker kaffe og ser på utrivelige nyheter. En grå tas en TEA, altså matter of fact, står det. TEA. Det der er jo ikke helt riktig, for de her kan starte jo med å holde giren over og starte med giren. Men det er bare det er utstrekning, og det ville du ha fikset etter hvert, men enn så lenge så satt den på når jeg fikk taken, og da får jeg bruke den. Det var utrolig artig det her, det må jeg si. Mangler stivbrett, sideskjørt. Skal vi se om vi får starte på nå. Starting. Veldig jevnt. Så du ønsker alle sammen dere en herlig lørdag. Og så skulle jeg ønske at grunnsamlet frimersker med mer eller mindre rare motiver på og ikke hadde begynt med traktor. For, som sagt, det er et økonomideler borti Rådene butikken. De har alvor med reserver til gamle og nye traktorer, men det er ikke økonomi å skru på gammel traktor, vet du. Da majoren har skrudd på, den tror jeg faktisk med hydraulikkolje har vært oppe i 40 000. Så alternative inntjeningsmåter for en gubbe i min alder er ikke rar. Så jeg har sett noen potensielle fæle bilder av nettet nedover, så sier jeg god helg. Og så skal jeg inn og drikke noe hyggesløs med kaffe. Er det noen som vil gi mitt verste med takover? Topp, for det her er mitt verste. Ja. Det er taket mitt, bordet mitt, baggene, alt det. Så. Over ut.